disse dager så europeisk fagbevegelse samlet her til kongress i Wien. Og det skjer med et svært dramatisk bakteppe, hvor vi ser at ulikhetene øker, tilliten forvitrer, og at høyrepopulismen får framgang. Svaret på disse utfordringene organisering og det organiserte arbeidslivet, og det også tema for kongressen, et mer rettferdig Europa for arbeidstakere. I mange europeiske land har fagbevegelsen blitt kraftig svekka de siste 10 årene. Og i takt med fallende organisasjonsgrad så har forskjellene og ulikhetene i samfunnet økt, og gjennom en bevisst politikk har høyrepartier i mange europeiske land angrepet arbeidslivspolitikken, svekka mulighetene for fagbevegelsens innflytelse, og tilbake står millioner av arbeidende fattige, og en fagbevegelse med mindre muligheter til å kunne påvirke, til å kunne sikre en rettferdig fordeling og en demokratisk samfunnsutvikling. Mot dette bakteppet, med økende ulikhet, større forskjeller, så ser vi en veldig bekymringsfull utvikling. I mange europeiske land har høyrepopulistiske partier framgang, ikke bare i meningsmålinger, men også i valg. Vi vet at disse partiene, de de første til å svekke arbeidstakernes rettigheter, gå til angrep på fagbevegelsen, kvinners rettigheter, øke forskjellene i samfunnet. Her må ikke noen la seg lure. Et godt organisert arbeidsliv, det en forutsetning for et demokrati hvor alle har en stemme. Derfor mener vi at den beste måten å møte utfordringene fra høyrepopulistene på, det å organisere flere.